Det har vært problemer med vanntilførsel i Herøy kommune de siste dagene. Det har gått utover befolkningen og lokale bedrifter. Her på Herøy Vasslag forsøker de å fikse feilen. Ja, det var et ledningsbrudd på en hovedledning her på Egespenes som skjedde fredagskvelden, og som hørte til at vi fikk problemer med leveransen fra Mørkevatnet, som er hovedvannskilden på Gurkøya. Og det er som en sånn følgefeil da, av den store bruddet vi hadde her. Vi leverer jo til 5000 mennesker cirka, og alle skoler, alle sykehjem og badeland og hva vi ellers er. Og ikke minst da, to store fiskebedrifter som hadde fisk liggende i båt ved kaia og måtte stanse produksjonen. Så det er alvorlige følger. Herøy Vasslag holdt døra og kranene åpen for folk i kommunen. Nei, det er at vi sendte ut melding om at folk som ikke hadde vann kunne komme hit og hente. Vi greide å fylle opp en reservetank her. Og vi hadde vel faktisk også litt på nettet, så vi tappet opp i... Folk kom med brusflaske og med plastikkann og plastbøtte. Og det var veldig kjærkommet for de som da ikke hadde hatt vann på 1,5 døgn stort sett. Og butikkene var tomme for vann. Og det var stor etterspørsel etter vann, for det er klart når kulda slår inn og... Vassverket får problemer med å levere vatten, da må folk springe folk på butikkene.